Triana Iglesias har opplevd mye rart på Paradise Hotel. Her programlederens fem mest minneverdige øyeblikk. Et av mine favoritt Paradise øyeblikk, når Vidar slapp kula. Når hun sto I en finale mot Miguel. Ikke fordi jeg egentlig heia mer på Vidar enn på Miguel, for jeg pleier å være ganske neutral når jeg står der nede, men det at hun slapp kula og måten hun gjorde det på, det var så overraskende. Så jeg fikk litt sjokk når jeg så der. Og det var veldig gøy. Et annet favorittøyeblikk må ha vært når André I sesong 1 offrer seg selv for Petter Pilgaard. Petter Pilgaard akkurat blitt kastet ut. Du villig å offre deg for Petter? Og han har bursdag den dagen, og jo egentlig veldig favoritt blant alle inne på hotellet. Og André begynner å gråte og offrer seg selv, så han tar plassen til Petter og går på dagen. Så Petter får bli. Det synes jeg var veldig hyggelig. Selvfølgelig. Det bursdag din, Petter. André, seriøst. Ja. Kom igjen. Jeg mener det. Uten tvil. Men sånn jeg tenker, jeg ble faktisk stemt hjemme også. Det ble ikke du. Ja, du har vært der lenger enn meg. Petter Larsnes, det bursdagen din. Penger ikke alt I livet, den premien, den... ikke verdt noe. Kom igjen. Han vinner hele greia, takket være André egentlig litt, så ja. En annen ting jeg husker veldig godt fra Paradise Hotel jo denne mobbesekvensen. Det jo absolutt ikke en favorittting som har skjedd der inne. Det jo... Det var også sesong 1, og det gjorde veldig inntrykk på meg. Og jeg faktisk ganske oppriktig kontra du. Forbanna bare. Det det jo jeg. Nei. Altså, fy faen så usaklig du helvete liksom. Hvor får du det fra? Pedo-hore? Hvor får du det fra? Nei, skal vi se. Du går jo tydeligvis etter alle ungguttene som her. Alexander, 20 år gammel. Ja, du 26, så går du ikke etter en 20-åring. Og jeg gikk jo flere dager og klagde over at jeg ikke syntes dette var ok. Så til slutt så sa de at du skal få lov til å si akkurat hva du mener når du svarer inne. Mobbing ondt. Det påvirker fellesskapet. Da fikk jeg lov til å kaste manus og slå ned på mobbingen, og det var en veldig frihetsfølelse for meg. Å få lov til å være ærlig, så det husker jeg som noe veldig bra. Hvis det en person på utsiden du ikke liker, så mobber du ikke den personen. Det slutter man med på barneskolen. Så må jeg jo ha med I fjor, når Tina tråkker over streken I duell med forloven sin da, på øyeblikket, Christian René. Det var så intenst, tror jeg aldri det har vært på sett noen gang på de 5 årene. Det var veldig spennende. Veldig, veldig spennende. Jeg har jo allerede fått den I år, fått det Innsjekken I år var jo helt vill. For meg som har hatt nå 5 år med innsjekk, så må jeg si det at den innsjekken vi hadde nå, første dagen jeg jobbet, den går inn som en av mine favoritt-Paradise-øyeblikk. Så den tror jeg folk må glede seg til å se. Det var jo veldig annerledes enn det jeg vant til, så det var veldig spesielt. Litt vanskelig å holde seg seriøs, men det var helt vilt.